Programmet i samarbeid med Grong Sparebank, banken med det store hjertet og de fornøyde kundene. Ti og en halv kilometer nord for hovedveien og 7 kilometer fra bygdaveien ligger Brein. En lita grend som har fostret store personligheter, som tidligere gårdbruker og bambussjåfør Hermod. Kona hans, Samari, som hadde et kjærlighetseventyr under krigen, men deretter forsvant både eventyret og kjærligheta. Men hun ble mor til trønderrockeren Leif Ove, og gårdbruker og skrythals Arnstein. De to sønnene har også hver sin sønn, Stein og Jostein. Og alle disse har etternavnet Brein. Mora til Jostein het Brein også før hun gifta seg, men ville gjerne beholde pikenavnet og heter nå derfor Arnhild Brein Brein. Mora til Stein heter Lisbeth Fiskelykken, oppkalt etter fiskebilsjåføren som kom til Lein annen torsdag. Hennes sønn ble plutselig styrtrik etter å ha arvet farens eierandeler i det som mange trodde var en bitteliten saftfabrikk i USA, men som altså viste seg å være aksjer, ikke i Microsoft, men i Microsoft. Nei, hei Stein. Hallo. Hei. Kommer jeg også nå? Nei, Stein Brein, mine damer og herrer. Ja, kommer jeg også nå. Hjertelig velkommen. Tusen takk. Du, la du merke til at de kjente deg igjen? Ja. Det er jo koselig, da. Ja, det er artig at de kjenner meg. Ja, jeg tror på grunn av at du er så aktiv på sosiale medier, og Facebook og internett, Snapchat, ikke? Altså, det, du har blitt nesten litt sånn kjendis, du. Mm. Altså, kanskje ikke A-kjendis, da, men... Nei, K-kjendis. K-kjendis. Ja, K, ja, sånn, ja. Nei, det er ikke koselig, da. Hæ? Koselig å bli kjent igjen. Det er så artig, vet du. Mye trivelige folk, men du, kan ikke jeg få lov til å stille deg et sånn, ettersom du er litt kjendis da, ja. Kan ikke jeg få lov til å stille deg et sånn typisk God kveld Norge-spørsmål? Ja. For det er sikkert mange som følger deg på internett som kanskje er nysgjerrig på akkurat det som jeg tenker på. Mm. Og da er spørsmålet, Stein, hvordan går det med deg og kjærligheten? Hvordan går det med deg og kjæresten din? Nei, jeg har ikke noe kjæresten lenger. Ja, var ikke du lag med Stine alene? Ja, jeg var, men jeg ikke lenger noe, nei. Hva som skjedde? Nei, så maset så galt, vet du. Hun maset, hun skulle legge over, vet du. Var det vanskelig? Var det vanskelig? Dere var det vanskelig. Ja, men du, vanskelig. Stein, det er noe en gang sånn at kjærlighetens spill er litt vanskelig innimellom. Ja, men jeg har jo ikke lest noe. Jeg har ikke lest kjørereglene, vet du, spillereglene. Og hva da? Nei, for det sto ikke noe om det at den kunne være mer enn to på banen samtidig. Vi var tre på banen samtidig, og jeg satt mest på benken, tror jeg. Det var ikke jeg, nei. Åja, så det gikk sånn, ja. Ja. Ja, men du, det er jo kanskje sånn i kjærlighetens spill, da. Hvis det er litt vanskelig, tenker jeg, så må du kanskje rett og slett satse alt på ett kort. Ja, men hun fikk satsa på kortet, jeg vet. Alt på ett kortet. Hun fikk det. Fikk han Stina Visa-kortet? Nei, det var en Arnstein som fikk. Han fikk Visa-kortet. Fordi at han skulle investere. Det var noen pager som fikk noen mail fra Afrika, ikke? Jaha. Og så de hadde sett på kontonummeret sitt og sendt tilbake og sånn. Og så skulle de investere, for de skulle ha det skap. Og der skulle de sette inn i pengene. Jaha. Og så skulle de ha igjen skapet. Javel. Og så når de åpnet, ja, så skulle det være mye mer inne enn de hadde igjen. Da skulle de selv skapet etterpå. Selskapet, hva var det? Det var noen om dere. Det var noen om dere. Ja. Skulle selskap til Afrika? Ja, det var det, ja. Hvor er den i Afrika, da? Nei, det var Nigeria. Nigeria. Nigeria.
Ok, ja. Men, det var mitt nede i en plass. Jeg skjønner. Men du, hvordan kort fikk av Stina da? Du fikk det som var gullfarget. Fikk av Stina gullkortet? Ja. Du ville ha det, for det var så fint. Jeg sa like så gull. Ja, men hvor er Stina henne nå da? Du, Rånes, ja? har du lyst på å kjøpe en seng? En seng? Ja. Nei, hvorfor det? Jo, for at, vet du, jeg ble så lei, vet du, maser, vet du, og da skulle jeg absolutt legge over, vet du. Men Stein, det er ikke uvanlig om kjæresten å legge over til hverandre, det er jo bare hyggelig, det. Ja, men jeg var så gærlig om å legge over, da, vet du. Du maser. Jaha? Ja, og så sa de at jeg måtte få til en dobbeltseng, for så skulle hun ligge på under meg, og så skulle jeg ligge oppå. Ja. Sånn det. Ja, fikk du tak i seng? Ja, fikk noe tak i dobbeltsenga, da. Jeg var sur. Hun ble så sur! Ja, hva som skjedde da? Ja, men jeg skulle jo klive oppi for å ligge oppå her da. Ja. Men jeg kom midt oppi andre trynner, så gikk smalleieren ut i døra. Han kjøttet meg etterpå. Tåler jeg noe ingenting heller da, vet du. Trasig. Trasig, den er vanskelig, den er. Ja. Ja. Men Stein. Er det litt trist å være uten kjærest? Ja, jeg kjenner det litt sånn småtrist å være uten, ja, men det er noe eneste jeg er vant med, ja. Femten kilometer øst for Breingrenna kommer du til Leinbrua. Den har brødrene Arne, Bjarne og Kurt Lein sprengt bort for at ikke uvedkommende, altså folk fra Brein, skal komme uforvarende inn på gården. Der bor også Penny og Whiteheart. Penny er halvsøstra til Lisbeth Fiskelykken. Det var med andre ord flere som pilka i det samme hølet. Søstrene tåler ikke tryene på hverandre, og har ikke snakket sammen siden de slåss om den samme kjæresten på Syttdalet. Men til gjengjeld snakker de veldig mye om hverandre. Whiteheart, stakkar, ble unnfanget i en campingvogn på Countryfestival, og ble oppkalt etter sin meget fotballinteresserte far, som het Kåre. Hei, Arne. Hei, Arne Lein. God kveld. God kveld. Hva er det for noe? Du virker altså deprimert. Her er dødsboet. Dødsboet? Hvem som var død? Lein Ballklubb avgikk ved døden. Ja. 99 og tre kvart år. Farsken er så tristet. Ja. Fått tak til nede Arnstein, Vreins, Gupine, hengt den opp ned til Tørgran. Ja, skulle ha feiret jubileum nok nå. Vi skulle ha feiret jubileum. Jeg begynte bedre med å skrive jubileumssong, og helst ikke. Men ja, hva som er oppe i kista da? Nei, det er noen 99 og i herd års stoft historie. Ja, det går helt tilbake til stiftelsesdokumentet, og så er det protokolla, og så er det dugnadslisti, og så er det tombolalodda, og så er det noen nesten ubrukte leggbeskyttere oppi der. Oi. Og så i helsike svært medisinskrin. Dæven, ta der er mye godt oppi. Ja. Men hva tenker du å gjøre med kista da? Hva jeg tenker å gjøre med kista? Ja. Jo, nå skal jeg se. Se? Ja. Skal du sette den der? Det er akkurat det jeg tenkte. Jeg skal sette den der. Skal jeg ta vare på den? Det gjør du akkurat som du vil med. Jeg har ikke noe bruk for det i hvert fall. Nei, men, jeg skal ikke ha den. Ja, ja, det kan jo være noe spennende gammelt klenodium oppe her, så sagt det bare, så. Oi, her er mye papir her ute. Se her da. Nei, men. Hermod, ja. Hallo, Hermod. Hvor du skal hen? Jeg skal hjem. Ja, men, jeg må hjem. Ja, kom og helst på. Jeg må gå hjem nå. Kom og helst på når du først har kommet hit, da. Ja, det vet du. Det kan jeg bare over. Det er jo lengt.
Lenge siden jeg har sett deg, da. Ja, det vet du. Altså, det kan jeg være, vet du. God dag, hvordan er jeg med deg? Men god dag, du! Takk for sist. Takk for sist, ja. Ja, godt for deg. Sånn kan jeg være, vet du. Ute og går deg tur? Ja, vet du, det kan hende, vet du. Det sånn kan jeg være, ja. Ja, ja, fint, ja. Men god dag, du! Takk for sist. God dag, og takk for sist. Hvordan er jeg med deg? Ja, hvem er du? Det er som en råne, så har du helt... Jeg har helsa på deg før. Ja, men jeg har ikke helsa på deg før. Nei, god dag, du. Takk for sist, ja. Takk for sist. Du, Hermod. Ja? Jeg har fått kista til Arne Lein. Nei, men har du fått kista til Arne Lein? Vart den såpass gammel han, da? Nei, det er ikke han som har dødd. Det er dødsbo etter Lein Ballklubb. Ja, men, kom og se, her er det mye gammelt. Se medisinskrinet. Se leggbeskyttet. Nei, men så, her er papirer. Nei, men så, det er medisin. Medisin min. Her lukter medisinskrinet, ja, det må jeg bare se. Sjekkelig. Nei. Hermod? Oi. Russisk skrøft. Gått ut på datoen for 50 år, så. Nei, men god dag, du! Hvordan går det, Hermod? Nei, men er ikke du, Rånes? Jo. Ja, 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 ja. God dag. Du bor ut i Vengsand, du! Ja, jeg tror ikke det, ja. 77-40 ved Steinstaden, ikke det? Jo, stemmer. Ja, og det var Monika og kjæringa di, ikke? Jo, hvordan går det? 73-70, du! Ja, stemmer. Ja, det vet du, ja, det vet du. Monika er født i 73-77, vet du, og tre unger di, vet du. Ja, ja, ja. Elias og... Ja. Ja, det vet du, ja. Sigve og Jonas, ja, det vet du, ja, sånn det er det, vet du. Kvadratrota til 144, det er 12 ennå dem. Ja, ja, vet du, ja. Hva ser jeg? Ja, man gjør det nå. Hva klokka er? Ja. Det er jo halv ti nå. Da må jeg på trening, jeg må bare på trening. Jeg må på trening. Jeg må på trening nå, bare. Oi! Oi, oi, oi. Nei, nei, for kriser i oss. Har dere sett noe til den der krokryggen? Hinn være her. Vi snakker om Hermod Kallen din. Ja, han må ta medisin sin med en gang, ellers blir det for sent. Du, han Hermod har fått i seg mer enn nok medisin for en dag. Nei, han hittet, for han hittet ikke det her han. Hæ? Han skal ha to sånne for prostata. Skal han ha alle dosette? Ja, og så skal han ha et fyr for podagra. Nei. Og så hinn så mye sopp. Å, han hinn så mye sopp. Der er fotsopp. Skrettsopp. Hæ? Og så er det røyksopp. Og der er vel fluggesopp hvis han skal bli liggende. Og så må han ta det der han der, så ikke han får heimlengsel når han roter seg bort. En sånn heimlengseltablett? Nei, nei, reisesjuketablett heter det. Og så det der om fredagskvelden, så ja. Han ikke, det er mot jordbetennelse. Nei, Mari, nå må du gi deg, han gir jo ikke noe ku heller da. Jeg skal fortelle deg her, det likeste medisinen jeg noen gang har kjøpt, at han begynte å ta der han, så han ikke haft jordbetennelse, hverken før eller etterpå. Nei. Hermod! Medisin! Medisin! Stakkars Hermod, ikke rart han er litt sverig når han har i seg all medisin. Det må jo være utrolig slitsomt å gå og være så nedopet. Men denne medisin fra Russland, den virka ganske godt. Hallo! Nei, hei, Sten! Det er noen som er skittig på gulvet. En stor føggel. Det var noen gamlinger innom, kan du si. Ja, det vet du, ja. Ja, men du, hva er det som er med nå? Jo, nå er det er da greit, da. Er det noe? Så Arne? Arne Lein, han er bra leisa. Han er så leisa, han er Arne Lein nå. Nå er han leisa, ja. Ja, men Arne er noe sjelden bli, da. Jo, men du ser at han er leisa, for han får to skrukker bak her da, når han blir leisa. Det er ikke så greit å se det, men han vet om det, så. Nei. Men du, jeg vet hvorfor han Arne leiser. Jeg vet hvorfor han. For det får hun jo at det er slutt med fotballsparkingen oppe i Lein. Der. Og fotball var jo livet for Leiningene, det. Ja. Vet du hvor jeg liker best med fotball, Antikkel? Nei, det kan jo... Jo, skår mål, sikkert. Nei, det har alle prøvd. Alle har fått det. Hei. For jeg kommer bare til 16 meter, så mester jeg ballen hver gang. Min egen, jo. Ja, ja. Nei, da vet du, det er pausene. Pausene? Ja. Pausene er likeste på hele fotballen. Nei. Det er bra. Hvorfor da? Jo, for at det er så magisk, vet du. For at hvis du leder til pause, ja. Da kan du tryggere seieren inn mot målet. Men hvis, og så kos deg da, men hvis du legger under da, vet du, ja. Da har du en omgang å gjøre på. Ja. Det er et godt ord, liksom. Du har en omgang å gjøre på.
Ja, det var godt sagt. Men ja, du, det er vel veldig godt sagt. Du, dere er jo såpass... Tenkt ut det lenge, altså. Har du? Ja. Du, dere er jo såpass smart sagt at kanskje du kunne ha laget et sånt postulat på det? Ja, men jeg har... Hva var det? Postulat er jo sånne kloke ord som Nils Arne Eggen skrev til Rosenborg. Ja, sånn, ja. Jeg har laget noe som er enda mer her, så sånn, mer som en postundulat. Det er mer som en brevdue. Ja, har du skrevet inn sånne kloke ord? Ja, kloke ord, ja. Som jeg har ikke liker inn. Har du lyst til å høre dem? Ja, gjerne det. Skriv hjem der, så. Har du? Hører skal du lese gjerne. Dem til oss? Ja, vet du, hører jeg smarte ting, altså. Ja, forhør. Postundulater skrevet av Stein. Ja. Nummer 1. Det er like viktig med luft utenfor barn som inni. Så hver ser det, ja. Det er det. Men det er vel mer luft utenfor, da? Mm. Takk. Mer luft utenfor? Ja, men den haler den lufta inni, vet du. Så ikke blærer seg over foten når du sparker. Bretter seg, vet du. Ja. Så nummer 2. Ja. Ballen er rund på begge sidene til ballen. Ja. Så må dere stå for å si det, så er den like rund på alle sidene som dere... Du står. Ja, skjer det. Ja. Ja, det og hvis du har klart å krype inn i rommet, så jeg skal ikke rekne med at du gjør det, nei. Aha. Da har den sett at den har vært like rund innsida også. Så må du kikke an. Det tok lang tid å klekke ut, altså. Nummer 3. Ja. Det er bestandig dommeren som dømmer feil. Det, Stein, det er jo bare dommeren som dømmer, da. Det, jeg var på Lerkendal der det var 16 000 stykker som dømte samtidig. Og da er det ikke så enkelt å vite hvem du skal høre på for noen tårene da, vet du. Nei, mange meninger, ja. Og så nummer 4, den er bra, sjø. Ja. Å få straffe er ikke noe straff. Det er belønning. Det må jeg tenke hvis vi stopper i kontroll. Å få straff, det er belønning. Går ikke an. Nei. Og så nummer 5. Ja. Det er dyrere å sitte på tribunen på benken. Ja. Den brukte jeg lang tid på, altså. Den er fin. Ja. Det er fordi at det er knalldyrt å sitte på tribunen, vet du. Ja. Og så er det, får de jo skikkelig bra betaling for å sitte på benken. Og så er ingen fremme om dem, da. Ingen som er fremme om. Og så setter de på benk, de setter dem mer på lenestoler og sånn. Det er ikke synd på dem? Nei, ikke så mye synd. Og så nummer, den er bra her. Det er ikke størrelse, kommer han på. Ja, men det er null. Du, det var smart for det, og det vi har kalt det nye showet vårt. Ja, det passer. Stein. Det var lett treft, ja. Ja, men kan ikke du være med å spille på den meldingen, da? Ja, men jeg kan ikke, for at jeg er på å øve på en sang her nå, og den, jeg har ikke plass til noe mer å øve på en sang samtidig selv. Ja, hva er det for en sang, da? Hva er det for en sang, da? Når Lykke Liten kom til verden. Ja, ja. Men kanskje du kan spille den i lamme våres? Ja, det går kanskje. Da kan jeg noen prøve, da. Det blir som mer som en kano. Ja. Må vente. Kanon? Ja. Ja, men må man ta det litt med ro. Så lenge vi spiller i samme duel, så kan jo det bli tid om jeg blir litt stilig. Få på meg, jammerkommoden. Ja. Hvordan toneart spiller du, da? Nei, det er du, det går noe greit. Jeg ser noe ut nå. Går noe greit, det, ja. Hvem som vil at vi skal begynne, skal du begynne? Jeg kan begynne, plutselig. Ja, greit, bare kjør på, du. Steinhøgen ligger både små og store steiner. Og legges dem rett, kan det bli et solidt bygg. Skelettet er viktig for å få nok kjøtt på beina. Du bærer tyngre børa på en lengre rygg. Puslet spillet blir komplett hvis det mangler brikke. Uten å si så gærlig så bitte fra knopp. Du kan gi fra deg ny hvis du tar det siste stykket. Starten kan være dårlig hvis det ene er godt. Det er en størrelse av den kommer på. En bitte litteratur kan bli store last. Små steg kan knuse enorme glass. Det er en størrelse av den kommer på.
metall bryter gjennom asfaltdekket som en trassig liten demonstrasjon. Lufta forsvinner gjennom et lite hål I dekket, like effektivt som en stor eksplosjon. Det I størrelse det kommer på. En bitte liten tur en gang med store last. Små stengt og knuse enorme glass. Det I størrelse det kommer på. Programmet I samarbeid med Grong Sparebank, banken med det store hjertet og de fornøyde kundene.